Hei sånn folkens, og velkommen tilbake til Farming Simulator 15. Jeg har veldig lyst til å si 2015 da, men ja. Jeg spurte dere om vi skulle kjøre Westbridge Hills, eller om vi skulle kjøre Bjørnholm. Og svaret er... Svaret er Bjørnholm. Bjørnholm vant med 6 av totalt 11 stemmer. Så det var en knepen seier. Så det var 6 stemmer til Bjørnholm, og det var 5 stemmer til Westbridge Hills. Så vi kjører Bjørnholm. Det er jo også det oppstartskartet, egentlig. Og når jeg kjørte andre episode i går, så følte jeg det at det var egentlig et ganske greit kart. Et fint kart. Så vi skal ta, og nå har jo vi allerede 78.000 spenn liggende, så det er jo bra. Så vi bare kjører vekk den her litt. Å, kom an, yes. Ja, skal han få stå her den. Vi har fortsatt litt ting i siloen, tror jeg. Vi har et lass med kanola i hvert fall. Men, det jeg fikk et tips om, som jeg egentlig har veldig lyst til å gjøre med en gang, det er å finne tak i... Jeg må ha meg en høytrykksspyler og få vaske disse traktorene her. Jeg skal ha et lån, så det kan jeg sikkert få her nede med telefonen, tenker jeg. Så skal vi bare kjøre bort der, sånn. Så skal vi... ringe her. Call helpline. Bankfield. Nei, jeg må finne banken. Hadde ikke vi en traktor med... Der ja. Her er det sikkert en eller annen plass vi kan få litt peng. Så kan vi selge ting. Eller er det der vi kan selge ting? Veldig usikker. Vehicle shop. Toggle activate shop menu, ja. Og her borte får vi... Her er vel salg, sånn. Sell vehicle directly. Hvor kan jeg finne lån da? Får jeg det her inne da? Finance, balance... Det var noe rart da. Statistics. Ja, men jeg har lyst. Nei, her er noe rundt hjørnet her. Her er noe mer her. Her ser vi, haha. Finance. Så nå har vi et lån på 50.000. Så hvis vi da, skal vi se, vi skal først kjøre opp den gutten her. Og så skal vi ha forestry equipment. Hva trenger vi? Vi må nå først og fremst ha en som, oi. Dette her er jo veldig dyrt. This machine cuts tree stumps. Ok. Jeg aner ikke hva jeg trenger. Transport tree logs. Plants new tree into the ground. Det er en sånn wood chipper greier sikkert, ja. This vehicle can transport tree logs. Så vi trenger faktisk ganske mye penger. Vi må nok ha den. Cut tree stumps, ja. Oi, oi, oi. Så må vi ha en motorsag. Så må vi sage til tre da skikkelig. Så må vi frakte det med denne her eventuelt. Jeg lurer på om jeg bare skal vente til jeg i hvert fall får tak i den.
317.000. Så vi har faktisk ikke muligheten til det nå. Pokker, altså. Ok. Vi må bare hive oss i jobbinga her. Skal vi se. Vi har den her. Den kunne jeg egentlig tenkt meg da å fått ned til jordet 38 der. Jeg har fått sådd et eller annet stasj der nede. Grain elevator. Hva var det som var best å selge der? Prices. Grain elevator. Der har vi den. Det er barley. Eller var det kanolene? Nei. Det var barley. Ja. Så skal vi faktisk ha barley der. Oppe blir det faktisk. Så vi kjører barley der. Nå er dette her, altså jeg har ikke lyst til å installere noe sånn cash mod-greier, så jeg får cash automatisk. Det gidder ikke jeg. Dette her er en Let's Play-serie, og da blir det å kjøre det legit, enkelt du vet. Jeg vil ikke jukse meg til noe. Nå skal vi se. Switch grain, switch seeds. Der har vi barley. Jeg vet i hvert fall. Nei, det var ikke den jeg skulle ha. Jeg skulle ha den. Prices, barley ser sånn ut, ja. Så vi hire en worker her. Hire. Og så kjører vi. Det vi må få tak i, en spreder. Selvfølgelig. Slurry tank. Fertilize sprayer. Her. Vi skal vel egentlig ta så fyra går en sånn enn vi. Increase the harvest output of the field, ja. Vi skal ha en sånn. Yay. Så det er greit, vi har den traktoren her. Skulle kanskje ha hatt en vekt dog. Hvis vi ikke har... Jeg er på feil side, jeg. Åh, jeg er på feil side. Ah. Stupid me. Skal vi se. Attach. Det jeg lurer på, vi kan nok sikkert sjekke om vi har vehicle selection. Hva har vi her? Der har vi noe... Ok, ned med 37, altså. Nei, 38 i jorda. Da skal jeg faktisk komme meg og gå og hente det også. Men jeg skal kjøre dette her bort til... vi har et jorda som er klart allerede. Det er vel det 30... Nei, 24 jorda. Det er jo allerede sådd. Så vi må komme oss og gå det med det her til... til det. Sånn at vi får spraya det. Og så må vi... Åh, vi har masse å gjøre. Vi må også få... hva det heter da? Kultivatoren opp her, sånn at vi får kultivere det 29 også. Og her, det er der borte. Vi ser. Så vi er nå i gang i hvert fall. Så går det litt penger til dette her også, men... det er noe greit. Baktung. Skikkelig baktung.
worker på dette her? Ja, det kan jeg. Det tror ikke jeg kunne på 2013. Sånn gjør det. Jeg følger med akkurat da han kom bort på enden her. Vet han at han har den maskinen her på, og at han må kjører såpass langt bort at det... Ja, det ser sånn ut, altså. Ja, kult. Me like. Me likey. Ok, greit. Vi må ha denne gutten her opp igjen. Han har jo vekt på seg. Har den andre traktoren også vekt, kanskje? Det har den selvfølgelig. Ok, men da skal denne vekta her av, og så skal den andre traktoren få den vekta. Det blir det mest... det retteste. Ja, vi kan ta så. Det ser ut som han klarer seg fint av bort akkurat nå. Så vi tar bare høyre inn her, og så... klarer seg meget bra. Utenom han kommer til å miste deg, ja. Det er mest sannsynlig på grunn av traktoren er for... Dude, du har ikke noe mer du skal ta nå. Nei, jeg eier ikke det feltet der. Stupid! Ta noen sprayer. Nice! Åh, det likte jeg. Når du slår på, så stopper han faktisk på det som faktisk er maks. Det er det du kan kjøre. Så vi skal ta og folde den igjen. Så skal vi hoppe over her. Så skal vi stikke og selge litt mer ting. Vi skal ta resten av kanolaen vår. Stikke og selge. Den var her nede en plass. Jeg lurer på om vi kan kjøre ned her. Kunne vi kjøre? Ja, det var det jeg gjorde sist gang. Eventuelt så kan vi kjøre opp til... Nei, vi kjører ned her. Det var noen som sa blinklys. Ja. Vi har blinklys på... Hvis du tar på numpaden på 1 og 3, så har du blinklys. Og 2 så sekter du på nødblinken. Ok, på 6 så slår vi på baklyset, ser det ut som. Eller så arbeidslyset. 5 og 4, ingenting på. Oi! Kanskje jeg skal holde følge med veien. De andre er det heller ikke nok på. Så det er nummer 6. Og 1, 2 og 3. L har heller ikke lighting. 0 er fløyte. Jeg får gi dere noen knapper som... Så er det 9 som er kart, 8 er speed opp, og 7 er speed ned. 10 da.
som skal ta så speede opp når 38-feltet er ferdig også. Egentlig så skulle vi ha kjøpt en ekstra såmaskin i tillegg. Så vi hadde en på 38, og så hadde vi en nede på de to andre feltene, 24 og 29. Jeg kommer til å kjøpe 25 og 30 også, tenker jeg, ganske snart. Det er greit å ha forskjellene. Oi! Nå våkner guttungen min, så jeg skal inn og ta han litt, så jeg kommer straks tilbake, folkens. Yes, da var jeg tilbake igjen. Pri 1, guttungen. Enkelt og greit. Men, for dere har vel bare tatt et litt sekund, så det skal vel ikke være det verste. Men, nå har vi 68.000. Og... Nei, han heller godt på om jord 38 der. Det er bra an, sånn sett. Det vi kunne ha gjort... Jeg vet ikke om dere har lyst til å se litt... Og det er en... Corn for Shipping Office. Ah, kult. Wheat for Grain Elevator. Ja, nei, men det kan vi fikse. 3 minutes left. 8 minutes left. Hva skjer hvis vi ikke klarer det da? Står vi korn også? Ja, vi tar begge to vi. Ok, siden vi ikke trenger å kjøpe noe ekstra, så... Hvorfor ikke? Kjøre på med litt oppdrag også. Få pengene opp litt raskere. Men etter det jeg vet, så hadde vel Grain Elevatoren en ganske grei pris på Shipping Officen helt der nede. Ok. Ja, helt grei. Pris. Nei, det var vindmøller det som hadde til korn, eller veten, ja. Nei. Vi får følge i litt, da. Og så... Får vi ta det når det kommer. Skal vi se om vi skal ned... Her borte vi. Lyktestolpen der stod fryktelig i veien, men greit. Så jeg tror vi tar veten først. Det skal være ganske enkelt og greit. Det er jo bare rett opp bakken, så er det bra. Og så skal jeg kjøpe en høydrykkspule her, så vi kan få vaske disse her stakkars kjøretøyene våre. De ser ganske skittende ut, men de blir jo veldig fort skittende også. Det er vel ingen unnskyldning for å ikke vaske deg. Skal vi se. Her. Kanolen er empty, ja. Korn. Vi skal ha wheat. Ja, vi får fylle opp alt da. Det er greit. Vi får jo 12.000, var det? Nei, 11.000 og noe for å levere disse stakkars få som vi hadde der. Stemmer vi oss sånn. Her har vi 43, ja. Så denne har jeg skrudd cruise-kontrollen opp på topp. Så nå kjører jeg look mom, no hands. For å si det sånn. Skal vi bare få levert det her nå. Se hvordan oppdraget fungerer. Det har jeg enda ikke gjort her.
Vil det her nå gå i oppdragsboka mi, skal jeg til å si. Har vi noe sånn statistics? Ok. Gjorde jeg noe dumt nå? Tydeligvis. Hvordan finner jeg ut oppdragene mine nå? Storage, vehicle selection. Ok. Er noen knapper for det? Eller må jeg finne en sånn... en sånn greier igjen? Og levere det inn der, kanskje? Skal vi se, vi har noe her nede... Kjennes opp til den da. Så vi skal opp her da. Så vi kan levere inn. Jeg skjønte ikke helt den questa. Skal se når jeg har levert inn, så får ikke vi R. Barley til windmill. Nei, running wheat to grain. Elevator. Status 5%. Åh, han skal ha 82 tonn med vete. Ok. Så det er... Oh man. Dette tror jeg ikke er noe bra i det hele tatt. 93 tonn med korn. Ah, ja. Hvis vi leverer det der, så får vi da først pengene for det, og så får vi en ekstra slant. Det kan være det hjelper da. Skulle vi kanskje tatt den andre også? For vi har jo en del korn og... Det var litt teit at vi måtte bort der. Det skulle vært et eller annet greier at vi kunne ha sjekket ut akkurat den biten før. Skal vi se, hvordan ligger vi an oppe på? Er vi ferdig i 38? Nei. Still going strong. Men det her er nesten ferdig da. Jeg tror nok vi må stå og få oss en... Åh, der også er jo en... Ah, nice! Vi må nok stå og få et eller annet til å... så også. Litt fortere. Så vi skal ta folderen her, siden han ikke gjorde det i sted. Så skal vi kjøre ned, skal vi få på en vekt på denne her gutten her. Men jeg skal prøve nå å få samlet inn penger fort nok egentlig for å bare det å få bjønde på denne forestry-greiene. Det hadde vært absolutt det beste. Come on. Jeg feil vei nå også. Ja, du. Oi, oi, oi. I dag er ikke det min dag for å være rett vei eller feil vei. Tydeligvis. Oh. Sånn. Da skal det være litt veldig lettere å synge med denne gutten der. Det gjør det. Vi skal ta og stikke opp til 38 med denne her. Så tror jeg at jeg skal bare kjøre på sånn at vi har klart et jordet til neste episode. For jeg ser at tiden har begynt å renne ut her. Så här.
sliter i overbakken. Det også liker jeg litt egentlig, at han ikke... Han slakker faktisk litt ned når han må. Så det er jo en positiv ting. Sånn, skal vi unfolde. Det var ikke den, det var... What? Change tool, ok, G. Unfold. Sånn. Så det er 100 kilo. Jeg lurer på om det er den som han der har egentlig, så denne her burde hatt. Da var den helt ute. Den her har en på 1000 kilo, ja. Aha. Så egentlig kanskje denne skulle ha vært satt av G. Så tar vi og setter den av der. Han skulle ha klart seg med en 100 kilo, tror jeg. Og vi skal ta og... Ja! Vi skal gjøre en siste ting før jeg stikker. Vi skal ha oss høytrykksspiller. Placeable. What? Ah ja! Nice. Skal vi se, jeg tror vi skal sette den her. Can't be placed there. Kan han bli, kanskje han blir plassert her? Åh, det var jo litt irriterende. Her da. Sånn. Rotate left right. Sett han der vi. Vent der. Escape. Så da tror jeg vi har kjøpt oss en høytrykksspiller. Yes. Hvordan funker det nå? Jeg er borte og bruker den. Turn on. Ah, nice! Activate handle tool. Jeg kan bare holde det. Hvor fin han blir. Vaske og fine. Fan. God så ny, vet du. Ha, ha. Turn off. Sånn. Tjokk og skinnende så regner han deg. Nydelige traktoren. Nei, men flott. Da er denne her nesten ferdig. Så nå skal jeg sette på den. Så jeg kommer til å kjøre det off-cam nå. Og så får jeg opp egentlig alle jorda. Så jeg tror jeg kommer til å sove på her også. Frem til neste episode. Så frem til den tid så får dere ha en fortreffelig kveld videre, og så snakkes vi på i neste episode. Ha det bra!